Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Super Smash Bros. Melee. Vi fortsetter på All-Star Mode med de forskjellige karakterene, og i denne videoen skal vi spille med Link. Da tror jeg at jeg liker den en blå attire, eller den, jeg tror jeg tar den, ja. Den synes jeg er kul. Alright, da skal vi spille All-Star Mode med Link. Gjør fremgang med å fullføre All-Star Mode med alle karakterene. Det går tregt, men det går. Åh, bodæven! Da ble det bombe, ja. Jeg hopper opp her, ja. Bodæven! Åh, jeez! Lyst til å bli sprengt av en bomba. Litt etter å ha spilt så mange forskjellige Super Smash-spill med Ruben, blant annet, som har vært på kanalen tidligere, så... Når du ser bomber, da har jeg en litt sånn der... Det er ikke noe sånn flashback til da, for han er seriøst så jævlig farlig med de bombene. Farlig for seg selv og for andre. Han er villig til å bruke de bombene som en selvmordsbombe-taktikk, det for å slå ut finnene. Rett og slett. Og så vet jeg ikke om den skapningen bak der, når den tar og klorer på mappet, om den kan faktisk treffe folka som er på banen. Altså hvis du kanskje er nøyaktig der hvor den klorer, så blir du skadet. Jeg vet ikke. Jeg er ikke sikker på hva som skjer da. Jeg burde nesten telle hvor mange karakterer vi har All-Star Mode med nå, for det er veldig nysgjerrig. Begynner vi nærmere slutten her nå. Det er ikke mange karakterer vi har igjen nå, ja. Og så som sagt, som jeg sa i en tidligere video, at de har jo lagt det flere karakterer som ikke har spilt Classic Mode med på Super Smash Team. Ultimate Super Smash Bros. Ultimate. Der har de kommet med flere karakterer som ikke jeg har spilt med enda. Det må jeg gjøre etter hvert. Død da. Just die! Die already! Faen, så traff jeg den da. Traff ikke den han? Tenkte jeg at nå treffer jeg den der... Det skjellet, og så treffer det skjellet han, men... Jeg har klart vel kanskje å dodge, jeg vet ikke. Jeg er litt rusten, så jeg har ikke blitt helt vant til den dodge-gaien. Jeg var veldig flink på den, husker jeg. Slås mot jævla Master Hand og det greiene der, så var jeg faen meg flink med det, altså, men... Nei, det er lenge siden jeg har spilt her nå, kjenner jeg. Jeg er rusten! Men jeg likte veldig godt å spille som Link. I hvert fall i... Ja, både på det spillet her og på... Super Smash til Nintendo 64. Når jeg bare har med litt spamming av knapper, så går det bra at jeg kommer meg ikke gjennom plattformen der, tydeligvis. Goodbye, Falco! Diva. Jeg har ikke spilt gjennom alle event-matchene heller. Jeg har spilt en del av dem, men ikke alle. Så det må jeg få gjort etter hvert også. Da er jeg sikkert etter jeg er ferdig med All-Star Mode, tenker jeg. Fordi det er en god del vanskelige event-matcher som venter på meg der. Og det... Ah, Jesus. Det ser jeg ikke så... Det er kleint. Og ser jeg ikke så veldig frem til det, for å være helt ærlig. For det er veldig... Det er veldig vanskelig. Jeg husker... Oh, damn! I hvert fall det jeg spilte sist var ganske vanskelig. Så... Jep. Og banker jeg opp en yngre versjon av meg selv. Ikke helt hva jeg synes om det. Men jeg har klart å hoppe tilbake her da. Jeg klarer ikke det, vet du. Klarer jeg å treffe den så han klarer å... Der ja! Var det jeg hoppet på at jeg klarte å få den til å snuble eller falle ut eller et eller annet. Jeg er ikke helt sikker på om jeg traff beina hans at han snublet ut der eller annet som skjedde, men... Det jeg tenkte funket, i hvert fall. Ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba. Jeg digger den sangen, ass. Aldri spilt Fire Emblem-spillet, men jeg digger faen meg den sangen der. Otta. Vet du, er Fire Emblem en sånn... Så er det bombe der, selvfølgelig, når jeg står så jævlig nærme. Er Fire Emblem en sånn type RPG, eller at det er sånn rundebasert, liksom... Kamp-greier, eller... Jeg vet ikke, for å være ærlig. Aldri... Jeg tror ikke jeg har sett noe gameplay på det, heller. Aldri. Men jeg gjetter at det er det der. Jeg bomma. Ok, ja, ok. Nei, jeg skulle ikke ned der! Bitch!
Get out of my fountain the place. Yeah. Minus 500 for coward. Fuck off. Fuck off, game. Who do you think you are? Fucking critic ass. Critic piece of shit. Det er litt sånn pein å spille mot her, for han så jævlig rask, og så han veldig glad i å angripe. Han kommer seg faen meg tilbake der, da. Og den der, ja. Slå, da! Jeg vil ha den. Åh, da tok skjoldet tilbake på. Hva faen var det? Gå i den, da. Takk. Jeg hadde helt glemt den liggfeiringen, ass. Den der rassølefeiringen bare fikser hår og sånn, den lyden og bare... Det var ikke noe problem. Skikkelig sånn dårlig vinnerfeiring. Smak et egg, vær så god. Åh, hva som traff meg der? Det risker å stå på den der, for plutselig så treffer jeg den, og så blir det kleint. De easy computerene er definitivt dumme, ja. Perfekt eksempel på det her. Ja, popball, ja. Ja, Snorlax, my man! Og der var bombe der, og den så jeg ikke. Det, ja. Jeg tror at ikke jeg ble treffet igjen, i hvert fall. Nei, Snorlax er definitivt min favoritt-Pokémon i det spillet her. Kanskje det min favoritt-Pokémon. Jeg tenkte på det her når jeg kikket på YouTube-banneren min, så er jo Snorlax er den eneste Pokémon i det, og på si. Jeg tar opp det her nå, i hvert fall, da, som på banneren. Jeg tenkte liksom, er Snorlax min favoritt-Pokémon? Altså, jeg veldig glad i Snorlax, så jeg brukte den jo veldig i Pokémon FireRed og sånt nå, men... Jeg vet ikke. Den kul, da. Det veldig den der, jeg må si, relaxa, liksom, personlighet av, da. Som jeg så har. Så jeg vet ikke, det kan hende, ja. Og det her, den kaster jeg ut, ja. Det kult, det. Her får vi se Psyduck også. Det ikke ofte vi ser, rekker å se Psyduck. Peach slash Daisy. Fuck off. Nei, jeg rakk ikke å se hva som var i den. Men ja, altså, kanskje. Kan hende at Snorlax er min favoritt-Pokémon, i hvert fall, som sagt, i det spillet her. Lik veldig godt å få han i Pokéballen og sånt nå. Og så har vi jo fått... Nå er det sånn at vi drepte seg selv. Vi har jo fått... var det Lugia vi fikk en gang, som var så jæklig... Det er ikke ofte jeg har fått Lugia i Pokéballen, men fy faen det bra Lugia har. Spyttet ut en sånn vind av fucking... Jeg vet ikke hva det var for noen gang. Det var Ice Beam, eller... orkan av pust, hvertfall, som gjorde jævlig vondt. Så folk, det var jo det. Likte veldig godt det movet der. Ja, nå må en av dere dø, da. Hoppa jeg der? Hopp. Skikk. Dø! Der. Cheated! Mebariba! Ok, Ja, jeg tar den, jeg. Så tar vi... For det er den kampen der som er vanskelig, altså mot Game & Watch, så går det for så vidt greit, men... Det er de kampene som er å slåss mot tre jævler som er... ja, ikke sant? Jesus. Ok, nå er det klart her. Nå er vi litt for nærme hverandre. Jeg liker å ha litt... Litt grann i rom. Det er fortsatt korona, ikke sant? Så da må vi ha litt... Bitch! Vi må ha litt pusterom. Det er bare greit, det. Ikke sant? Bitch. Få se mot meg selv. Det er sikkert tidligere, eller past link. Du ikke tenker at korona ikke er det store greiene, og nei da, vi trenger ikke å ha noe avstand. Det går så bra til. Jeg er så drittlei korona til, nei. Gå ikke tilbake til noe piss.
Jeg ble det når jeg tar opp det her nå, så jo, det jo en litt sånn oppbluss på korona igjen da. Egentlig, jeg prøver ikke å prate om så mye sånn nyhetsgreier eller sånn, sånn på kanalen egentlig, for det får du høre om så mye til det daglige, til vanlig liksom, så er det ikke litt sånn høre om det her også, men når vi først inne på tema, så er det jo som sagt en liten, det en liten oppbluss som har kommet igjen nå da, med korona, og da, jeg blir ikke overrasket hvis det kommer mer nedstenginger og sånt nå. Det ble jeg faktisk ikke, og det hadde vært litt kjedelig å, om det hadde skjedd da. For det der, de to siste jule- og julaftene så har vi måttet liksom feire hver for oss, og liksom, eller sånn hjemme og ikke samles for mange, så det har vært litt koselig å samles litt flere folk nå til jul da. Men vi får se om det blir noe mer oppbluss, om det blir noe mer nedstengning, altså hvis folk ikke flinke til å bruke munnbind og sånt fremover nå, så blir det nok det. Nå det jo fortsatt i det stadiet at det der valgfritt. Jeg tar opp det i hvert fall, så det valgfritt tror jeg. Men da tror jeg mange sånn at de så leie av koronaen at de gidder ikke, og så blir det påkrevd at du må, og så, sånn, å, helvete, så blir folk sure, og så, ja. Jeg skjønner at folk leie, jeg skjønner det, men koronaen har aldri vært borte. Det har ikke vært i periode hvor den har vært at vi har bekvitt korona, det har alltid vært her, men det har vært mindre av det da, i perioder. At vi har vært flinke, og at det ikke så mye smitte og sånt, men nå går det oppover igjen, ikke sant? Så det alltid en sånn, ja. Og det selvfølgelig litt slitsomt at vi aldri, vi har vært i en tunnel nå i koronaen da. Og for å se det sånn da, vi har aldri liksom, vi ser ikke enden i den tunnelen enda da. Og det tror jeg folk lengter etter å kunne se den enden og komme seg ut av den jævla koronatunnelen, og det skjønner jeg. Men for å bli ferdig med den så må vi alle gjøre vår innsats. Det må vi. Alle må stå på med å gjøre det de kan for å ikke bli smittet og ja. Følge regler og sånt da. Men ja, nå skal jeg ikke prate mer om det. Vi fikk fullført All-Star Mode med Link. Og her er det enda en stare down. Her er det Link og den skapningen fra Metroid. Jeg vet ikke hva den heter for noen gang. Som har en stare down da. Ja, ok. Ok, folkens. Det var da All-Star Mode med Link. I neste video skal vi spille All-Star Mode med Young Link. Men vi tar avslutter her, folkens. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder dere til å se mer Super Smash Bros. Melee på kanalen, så er det bare å legge en likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Noe som er på kanalen veldig mye er hvis dere abonnerer. Og på den måten kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi prates.